Her er Atle Pettersen og Marianne Sandaker med sin showdown. Dans med Marianne, hvordan er det? Det er veldig vemodig egentlig. Men gud, så gøy vi hadde det. Det var liksom siste. Atle, dette er øyeblikk som gjør at jeg er stolt av å være en del av Skal vi danse. Det var fantastisk. Jeg tror første gangen på mine 7 sesonger så sitter jeg med tårer i øynene. Jeg synes det var så gøy! Altså, dere leverer nå hele historien, hele pakka. Det er fantastisk. Og her har du dessverre en til som ikke klarer å holde tårene borte. Du lager historie med denne historien. Det er fantastisk. Du viser en sånn totalkontroll på det du holder på med. Du gir oss det som vi ikke kunne ane skulle komme. Så jeg med tårer i øynene. Fy. Nei, jeg skal ikke si det. Jeg elsker dere begge. Ja. Siden dere har vært elsker å greie med meg, så har jeg litt gullpenger. Karianne, du skal få si noe. Ja, og vet du hva? Dette er en vanvittig flott sang, og en veldig, veldig kraftfull sang. Og det krever sin mann og sin kvinne for å klare å fylle den musikken. Så at ikke det blir en nedtur for oss, for vi forventer veldig mye når vi hører den sangen. Og det tror jeg at mine kollegaer også så langt har gitt klart uttrykk for, og jeg kan bare henge meg på. Jeg synes det var kjempebra. Og Marianne, du har vært en knallgod trener til Atle. All honnør til deg, ja. Tor, du skal få snakke mens du får gullpenge av... Jeg slaktet den forrige showdansen. Det var alt mulig i løpet av alt for kort tid. Her fikk vi storyen. Her fikk vi noe vi husker. Dette var enkelt, levende. Jeg kommer til å drømme om Atle Pettersen i natt. Det var dritbra! Vi skal få en kommentar, Atle, for dette var jo helt fantastisk tilbakemeldingen. Trine Deli, leve gråter. Jeg må bare si tusen takk for alle tips. Jeg har tatt alt til meg. Og, ja, tusen takk. Du svarer jo tilbake hele tiden. Du kommer tilbake og tar oss om igjen på det vi har slaktet deg på. Kjempebra. Og så har vi jo kranglet om deg mye gjennom den sesongen. Og det er jo fordi at du har vært veldig, veldig flink. Og du har lagt lista veldig høyt. Så du har på en måte, fordi da vi kommer ned på detaljer. Fordi du har vært så god. Og i dag var vi helt enige. Ja. Hiv og hoi og en flaske med rom. Og et stort ja for Atle og
tårene spruter på noen og enhver for en fantastisk avslutningsdans fra Atle og Marianne. De har til og med klart å få inn fekting i denne paso-inspirerte showdansen. Og hvis du ble like rørt som Trine og de andre dommerne, så må du stemme Atle og Marianne fram til seier ved å bruke nummerne som står på skjermen.